velkommen tilbake hit til Litteraturhuset Fredrikstad. Vi er nå i full gang med vårt digitale arrangementstilbud, og vi har mye å by på i dagene og ukene som kommer framover. Så sjekk nettsiden litthusfred.no for oppdatert program. Da verden så litt annerledes ut enn den gjør akkurat nå, så startet vi en ny serie her på Litteraturhuset Fredrikstad. For vi snakker mye om god litteratur på Litteraturhuset, men sjelden får vi oppleve selve litteraturen. I serien «En bok, en stemme» så tar forfatter og litteraturkjenner Lars Tore Bø oss med inn i de helt store verdensklassikerne. Forrige gang var det Knut Hamsuns «Marken Grøde», og i dag så skal vi til Selma Lagerlöfs univers og til bautaen Gösta Berlings saga. Hvis du ønsker å bidra til videre drift på Litteraturhuset Fredrikstad, så kan du gjøre det ved å kjøpe en billett, og du velger billettprisen selv, og VIPS-nummeret er 55 20 83. Da setter vi over til studio her på Litteraturhuset Fredrikstad. Den svenske sagotanten er det veldig mange som har et forhold til. Ikke minst takket være Nils Holgerssons forunderlig reise. En bok hun skrev på bestilling fra den svenske stat. Det skulle være en ny lærebok i geografi, og dette ble jo noe helt utenom det vanlige. Det er også slik at det er mange nordmenn som har valfartet til Sunne de siste 25 årene, etter at Vestanå Teater begynte å spille Selma Lagerlöfs romaner på scenen. Gösta Berlings saga er ikke bare et bemerkelsesverdig verk i litteraturen. Det er også et glitrende eksempel på hvordan all stor kunst alltid er foran sin tid. Den kom ut i 1891, et drøyt kvart århundre før begrepet magisk realisme ble brukt, først i billedkunsten. Senere kom de store magiske realistene 70 år senere med Marquez og Borges i Latinamerika. Günter Grass og Ernst Jünger på kontinentet, og ikke minst Selma Lagerlöfs sambygding, Göran Tunström. Det var vel også slik at da romanen kom, så visste ikke samtidens kritikere hva dette var for noe. Var det en samlingssagn fra Värmland? Var det en billig dameroman? Var det en moralistisk pamflett ispedd selvbiografiske erindringer? Var det en filosofisk roman der den danske Søren Kierkegaard spøkte i bakgrunnen? Var det en roman i det hele tatt? I hvert fall ble Gösta Berlings saga en bok, en samling fortellinger, som gikk langt utover sin egen intensjon, og sannsynligvis også Selma Lagerlöfs intensjon. Det er leserne som gjennom 130 år har skapt Gösta Berlings saga. Endelig sto presten på prekestolen. Forsamlingen løftet hodet. Så, der var han allikevel. Det skulle ikke bli messefall denne søndagen som den forrige og mange søndager før. Presten var ung og høy, smekker og meget vakker. Hvis man hadde satt en hjelm på hodet hans og hengt på ham sverd og brynje, kunne man hugget ham i marmor og oppkalt bilde etter den skjønneste blant atenere. Presten hadde en dikters dype øyne og en feltherres faste runde hake. Alt hos ham var vakkert, forfinet, uttrykksfullt, gjennomglødet av begavelse og ånd. Kirkelyden følte seg underlig kuet ved å se ham slik. De var mer vant til at han kom ravende ut av kroen sammen med muntre venner, slik som Berenkreutz, obersten med de tykke hvite mustasjene og den sterke kaptein Christian Berg. Han hadde drukket så forskrekkelig at han ikke kunne ta seg av embetet på flere uker, og forsamlingen måtte klage på ham, først hos prosten, og siden hos biskop og domkapitel. Nå var biskopen kommet til sognet for å holde refselse og visitasjon. Han satt i koret med gullkorset på brystet. Skoleprester fra Karlstad og prester fra nabosognene satt omkring ham.
Det var ikke tvil om at prestens oppførsel hadde gått over grensen for det tillatelige. Den gangen, på 1820-tallet, var man overbærende når det gjaldt drikk. Men denne mannen hadde forsømt sitt embete for drukkenskapens skyld, og nå skulle han miste det. Han sto på prekestolen og ventet, mens det siste verset av salmen ble sunget. Mens han leste opp innledningen, skyllet bølge efter bølge av blod opp i ansiktet på ham. Det var sinne. Det var nok sant at han hadde drukket, men hvem hadde rett til å anklage ham for det? Hadde noen sett prestegården der han skulle leve? Granskogen sto mørk og dyster, tett innpå vinduene. Fuktigheten dryppet gjennom de svarte takene, langs de mugne veggene. Trengte man ikke brennvin for å holde motet oppe, når regn og snødrev jog inn gjennom knuste ruter, når den vanstelte jorden ikke ville gi brød nok til å holde sulten borte? Nei, han, presten der oppe på prekestolen, visste at uten brennvin kunne ikke livet leves i denne landsdelen. Alle hans tilhørere visste det, og nå ville de dømme ham. De ville rive av ham prestekappen fordi han var kommet drukken inn i huset til deres Gud. Å, alle disse menneskene, hadde de da, trodde de virkelig at de hadde noen annen Gud enn brennvin? Bønnen var slutt. Han skulle begynne å lese opp prekenen. Da kom det en tanke over ham som stanset ordene på leppene. Han tenkte at nå var det siste gang han fikk lov til å stå der oppe på prekestolen og forkynne Guds ære. For siste gang. Dette grep presten. Han glemte alt om brennvin og biskop. Han tenkte at han måtte benytte anledningen og vitne om Guds ære. Han syntes kirkegulvet med alle tilhørerne sank dypt, dypt ned, og taket ble løftet av kirken. Han så inn i himmelen. Han sto der alene, helt alene på sin prekestol. Sjelen hans søkte tilflukt i den åpne himmelen over ham. Stemmen hans ble sterk og rungende, og han forkynte Guds ære. Han var en inspirasjonens mann. Han forkastet det skrevne. Tankene kom ned over ham som en flokk tamme duer. Han følte det som om det ikke var han selv som talte, men han forsto også at dette var det høyeste på jorden, og at ingen kunne nå høyere i glans og herlighet enn han, som nå sto der og forkynte Guds ære. Så lenge inspirasjonens ildtunge flammet over ham, talte han. Men da den sluknet, og taket hadde senket seg over kirken, og gulvet kom opp igjen langt, langt nedefra, bøyde han seg og gråt. For han tenkte at livet hadde gitt ham sitt beste øyeblikk, og at det nå var forbi. Etter gudstjenesten kom visitasjonen og kirkemøtet. Biskopen spurte om forsamlingen hadde noen klage på presten. Presten var ikke lenger sint og trassig som før prekenen. Nå skammet han seg og senket hodet. Å, alle de elendige brennvinshistoriene som ville komme. Men det kom ingen. Det var helt stille rundt det store bordet i sognestuen. Presten så opp. Først på klokken. Nei, han tidde. Så på kirkevergen. Så på de myndige bøndene og jernverkseierne, alle tidde. De knep leppene hardt sammen og så litt forlegne ned mot bordet. De venter på at noen skal begynne, tenkte presten. Den ene kirkevergen kremtet. Jeg mener det er en bra prest vi har, sa han. Den ærverdige biskopen har selv hørt hvordan han preker. Falt klokkeren inn. Biskopen sa noe om stadige messefall. Presten må få lov til å være syk, han som enhver annen, mente bøndene. Biskopen antydet
at de hadde vært misfornøyde med prestens måte å leve på. De forsvarte ham med en munn. Han var så ung, presten deres. Det var ingen fare med ham. Nei, ville han bare alltid preke slik som han hadde gjort i dag, ville de ikke bytte ham bort med biskopen selv. Det fantes ingen anklager. Det kunne ikke finnes noen dommer. Presten kjente hvordan hjertet viet seg ut, og hvor lett blodet strømmet gjennom årene. Nei, at han ikke lenger gikk mellom fiender. At han hadde vunnet dem det han ventet det minst. At han skulle få fortsette å være prest. Etter visitasjonen spiste biskopen og skolepresten og prostene og de fineste sognemedlemmene middag i prestegården. Presten ble ikke drukken på denne middagen, men beruset var han. All denne store, uventede lykke steg ham til hodet. Himmelen hadde latt inspirasjonens ildtunge flamme over ham, og menneskene hadde gitt ham sin kjærlighet. Da hørte han en stemme. «Er du våken, prest?» Det kom en mann vandrende over gressplenen frem til vinduet. Presten så ut og kjente igjen kaptein Christian Berg, en av hans trofaste drikkebrødre. En veifarende mann, uten hus og gård var han, denne kaptein Christian, og en kjempe av vekst og krefter. Han var stor som Gurlitta-toppen og dum som et bergtroll. «Ja, visst er jeg oppe, kaptein Christian», svarte presten. «Synes du dette er en natt å sove i?» «Og hør nå, hva denne kaptein Christian sier til ham. Kjempen har hatt sine anelser. Han har forstått at presten nå vil bli redd for å drikke. Han vil aldri få noen ro mer, tenkte kaptein Christian, for disse skoleprestene fra Karlstad, som hadde vært der en gang, og de kunne komme igjen og ta kappen fra ham hvis han drakk. Men nå har kaptein Christian bidratt til det gode verk. Nå har han ordnet det slik at skoleprestene aldri skal komme tilbake, hverken de eller biskopen. Heretter kan presten og hans venner drikke så mye de vil der i prestegården. Hør hvilken stordåd han har utført, Christian Berg. Da biskopen og begge skoleprestene var steget inn i den lukkede vognen, og døren var blitt omhyggelig stengt bak dem, steg han opp på kuskebukken, og skysset dem en mil eller to i den lyse sommernatten. Og da hadde Christian Berg latt de ærverdige kjenne hvor løst livet sitter i menneskekroppen. I det galeste renn lot han hestene løpe. Det skulle de ha, fordi de ikke ville tåle at en ærlig mann fikk en rus. Tror dere han kjørte veien med dem? Tror dere han voktet dem for støt? Han for over grøfter og stubbmarker. Han for i svimlende galopp utfor bakkene. Han for langs sjøstranden, så vannet sprutet om hjulene. Han var nære på å sitte fast i myren, og det bar av sted utfor nakne berg, så hestene sto med stive ben og skled. Og hele tiden satt biskop og skoleprester med bleke ansikter bak lærgardinene og mumlet bønner. Verre ferd hadde de aldri gjort. «Hva skal dette bety, kaptein Christian?» sa biskopen da han åpnet vogndøren for dem. «Det betyr at biskopen skal tenke seg om to ganger før han gjør en ny visitasjonsreise til Gjøsta Berling», sa kaptein Christian. Og den setningen hadde han tenkt ut på forhånd for ikke å komme ut av det. «Hils da, Gjøsta Berling», sa biskopen, «og si til ham at jeg eller andre kommer aldri på visitas noe mer.» «Se, denne bragden», sto den sterke kaptein Christian og fortalte presten ved det åpne vinduet i sommernatten. For kaptein Christian hadde ikke før vært oppe i gjestgivegården med hestene før han kom ned til Gjøsta Berling med nyheten. «Nå kan du være rolig, prest og hjertevenn», sa han. «Å, kaptein Christian, skoleprestene satt nok med bleke ansikter bak lærgardinene, men presten i vinduet virket enda meget blekere i den lyse sommernatten.
Presten løftet til og med armen for å rette et voldsomt slag mot det grove, dumme ansiktet til kjempen, men han tok seg i det. Han trakk vinduet igjen med et smell og stanset midt i rommet, rystet den knyttede neven mot det høye. Han som inspirasjonens ildtunge hadde flammet over, han som hadde fått forkynne Guds ære, sto der og tenkte at Gud hadde drevet gjønn med ham. Måtte ikke biskopen tro at kaptein Kristian var sendt ut av presten? Måtte han ikke tro at han hadde hyklet og løyet hele dagen? Nå vil han gjøre alvor av undersøkelsen mot ham. Nå vil han suspendere og avsette ham. Da morgen kom, var presten borte fra prestegården. Han hadde ikke brydd seg om å bli og forsvare seg. Gud hadde drevet gjønn med ham. Gud ville ikke hjelpe ham. Han visste at han ble avsatt. Gud ville det slik. Han kunne like godt gå med det samme. Dette hendte i begynnelsen av 1820-tallet i et avsides sogn i Vestre Värmland. Det var den første ulykken som rammet Gösta Berling. Det ble ikke den siste. Den 20. november 1859 blir det født et pikebarn på gården Mårbakka utenfor Sunne i Värmland. Det er løytnant Erik Gustav og Elisabeth Louise Lagerlöf som får sitt fjerde barn. Og samme kveld så sender den nyfødtes farmor Lisa Maja Lagerlöf bud på en slektning, moster Vennervik. Hun skal legge barnets kort. De to eldre kvinnene sitter i kammerset bak kjøkkenet, og spåkortene kommer på bordet. Barnet skal ha en medfødt sykdom som hun skal slite med hele livet. Hun skal gjøre mange og lange reiser. Hun skal flytte og bytte bosted ofte, og dessuten skal hun trelle og arbeide alle sine dager, men ikke med den slags kvinnearbeid som farmor Lisa Maja forestiller seg. Hun skal sysle med bøker og papir, og hun skal aldri bli gift. Denne historien skrev Selma Lagerlöf ned i 1908, ikke uten en viss humoristisk undertone. Jo da, Selma ble født med en såkalt hofteleddsluksasjon, noe som førte til at hennes venstre ben ble litt kortere enn det høyre. Hun haltet hele livet. Reiser skulle hun gjøre senere i livet, ikke minst i forbindelse med det store romanverket Jerusalem, noe som førte til Nobelprisen i 1909. Og før hun kom tilbake til Mårbakka i 1905, var hun stadig på flyttefot. Og noe tradisjonelt kvinnearbeid ble det aldri snakk om for Selma Lagerlöf. I 1885 blir hun uteksaminert fra Stockholms lærerseminar, og samme høst så blir hun lærer i Landskrona. Selma Lagerlöfs eneste og første ansettelse før hun begynner sin forfatterkarriere på heltid. For dette bestemte hun allerede i tidlig ungdom. Hun ville bli forfatter, og ikke bare forfatter, men verdensberømt forfatter. Og skal man bli det, så må man trelle og arbeide alle sine dager. Det vil si å skrive. Ugift forblir hun også, og overfor noen få utvalgte veninner forteller hun åpent at hun overhodet ikke er tiltrukket av menn. Hun fant livsledsagere i Sofie Elkan og Valborg Oleander. Og denne typen samliv var langt enklere for kvinner på denne tiden. Det var mannssamfunnet og maskuline verdier som bestemte seksualiteten. Så kvinnelig samboerskap og kvinnelig venninneskap gikk under radaren. Tilbake til Gösta Berling, den fordrukne presten som nærmest ved en misforståelse kastes ut i det store intet. Vi finner ham i en snøfonn der han har lagt seg til å dø når majorinnen, fruen til herregården Ekeby, Margareta Selsing, finner ham denne vinterkvelden. «Jaså, du vil dø», sier hun, og fortsetter. «Det ville ikke undre meg stort hvis det nå var slik at du levde.
Tror du ikke at jeg ser hvor død du er, Gösta Berling? Nå forteller majorinnen sin historie, og paradoksalt nok konkluderer hun med at heller ikke hun lever. Hun har offret sin egentlige kjærlighet for å gifte seg med majoren på Ekeby og bli den mektigste kvinnen i Värmland. Gösta Berling blir tatt med til Ekeby av majorinnen, og der tas han imot av kavalerene. Og hvem er disse kavalerene? Det er julefest på Ekeby. Sintram heter den onde brukseieren på Fors. Han med den klumpete apekroppen og de lange armene, med det skallete hodet og det stygge, grinende ansiktet, han hvis lyst det er å gjøre det onde. Sintram heter han, som bare tar landstrykere og slagsbrødre til drenger, og bare har kranglelystne, løgnaktige jenter i sin tjeneste. Han som hisser hunder til raseri ved å stikke nåler i snuten på dem, og lever lykkelig blant hatfulle mennesker og iltre dyr. Sintram heter han, hvis høyeste glede det er å iføre seg selv den lede fiendens skikkelse, med horn og hale og hestehov og lodden kropp, og plutselig tre frem fra dunkle kroker, fra bakerovn eller vedskjul, skremme redde barn og overtroiske kvinner. Sintram heter han, som gleder seg over å bytte gammelt vennskap med nytt hat, og forgifte hjertet med løgn. Sintram heter han, og en gang kom han til Ekeby. Bak bresengens silkegardiner på Ekeby sover majoren og majorinnen. Sover og tror at kavalerfløyen sover. Drenger og piker kan sove, tunga av grøt og beskt juleøl, men ikke herrene i kavalerfløyen. Hvordan kan noen tro at kavalerfløyen sover? Se dem rundt bollen, punchbollen, kavaler ved kavaler. 12 er de, 12 menn. Ingen døgnfluer, ingen moteløver, men menn hvis ry sent vil dø i Värmland. Modige menn, sterke menn. Ingen skinntørre pergamenter, ingen gjensnørte pengepunger. Fattige menn, sorgløse menn, kavalerer hele dagen. Ingen mammadalter. Ingen søvnige herrer på egen grunn. Alle disse viden kjente mennene kan spille ett eller flere instrumenter. Alle er de så fulle av egenheter og ordtak, av innfall og viser, som maurtuen av maur. Men hver enkelt har likevel sin særskilte store evne, sin høyt skattede kavalerdyd, som skiller ham fra de øvrige. Først av alle dem som sitter rundt bollen vil jeg nevne Berenkreutz, obersten med de store hvite mustasjene, kortspilleren, Bellmannsangeren, og ved siden av ham, hans venn og krigskamerat, den stillfarende majoren, den store bjørnejegeren, Anders Fuchs. Og som den tredje laget, Lille Ruster, trommeslageren, som lenge har vært oberstens tjener, men oppnådde kavalers rang ved dyktighet, i punchbrygging og cembalo-akkompanemang. Videre må nevnes den gamle fenriken, Rutger von Ørneklau, kvinnebedåreren, iført stivet halsduk og parikk, utstyrt med rysjekanter og sminket som en kvinne. Han var en av de ypperste kavalerene, og likedan Christian Berg, den sterke kapteinen, som var en drabelig helt, men like lett å lure, som kjempen i eventyret. Sammen med disse to så man ofte den lille trillerunde brukseier Julius, kvikk, lystig og velutrustet, taler, maler, visesanger og anekdoteforteller. Han spøkte gjerne med den giktbrudende fenriken og den dumme kjempen. Det var også den store tyskeren Kevenhüller, oppfinner av den selvgående vognen og flyvemaskinen, han hvis navn ennå gjenlyder i de susende skogene. En ridder var han av fødsel, og også av utseende, med store snodde mustasjer,
spist helskjegg, ørnenese og smale skjeve øyne i et nett av kryssende rynker. Der satt den store krigeren, fetter Kristoffer, som aldri kom utenfor kavalerfløyens vegger, annet enn når det var utsikt til en bjørnejakt eller et dristig eventyr. Og ved siden av ham, onkel Eberhard, filosofen, som ikke dro til Ekeby på grunn av lyst og lek, men for å fullføre sitt store arbeide i vitenskapenes vitenskap, uforstyrret av næringssorger. Sist av alle nevner jeg nå den beste i flokken, den blide Løvenborg, den fromme mannen som var for god for denne verden og forsto lite av dens veier, og Liljekrona, den store musikeren som hadde et godt hjem og alltid lengtet dit, men allikevel måtte bli på Ekeby, for hans sjel trengte rikdom og avveksling for å utholde livet. Disse elleve hadde alle lagt ungdommen bak seg, og flere var gått inn i alderdommen, men midt iblant dem fantes det en som ikke var mer enn 30 år, og fortsatt eide alle sjelens og kroppens krefter. Det var Gösta Berling, kavalerenes kavaler, som, han alene, var en større taler, sanger, musiker, jeger og svirebror og spiller enn alle de andre. Han eide alle kavalerdydene. Hvilken mann hadde ikke majorinnen gjort av ham? Se på ham nå, der oppe på talerstolen. Fra det svarte taket senker mørket seg i tunge girlandre ned over ham. Det lyse hodet skimter frem av det som unge guders, disse unge lysbærerne som ordnet kaos. Smekker, vakker, eventyrlysten står han der. Kavalerer og brødre, har dere glemt hvem dere er? Dere er det som holder gleden levende i Värmland. Dere er det som setter fart i buene, holder dansen i gang, lar sang og spill klinge gjennom landet. Dere forstår å holde hjertene borte fra gullet, hendene fra arbeidet. Hvis dere ikke fantes, ville dansen dø, sommeren dø, rosene dø, kortspillet dø, sangen dø. Og i hele dette velsignede landet ville det ikke være annet enn jern og brukseire. Gleden skal leve like lenge som dere. I 6 år har jeg nå feiret julenatten i Ekeby smie, og aldri før har noen unnslått seg å drikke for den 13. Men Gösta, roper de, når vi bare er 12, hvordan skal vi da kunne drikke for den 13? Dyp bekymring avspeiler seg i ansiktet til Gösta. Er vi bare 12, sier han. Hvorfor det? Skal vi dø ut på jorden? Skal vi neste år bare være 11? Året etter bare 10? Skal vårt navn bli eventyrets, vår flokk tilintetgjøres? Jeg kaller på ham den 13., for jeg har reist meg for å drikke hans skål. Fra havets dyp, fra jordens indre, fra himmelen, fra helvete kaller jeg ham, som skal utfylle kavalerenes flokk. Da rasler det i skorstenen, da blir smelteovnsluken slått opp, da kommer den 13. Lodden kommer han, med hale og hestehov, med horn og spist hakeskjegg, og ved synet av ham styrter kavalerene opp med et skrik. Men i ustyrlig begeistring roper Gösta Berling, den 13. er kommet, skål for den 13. Så er han da kommet, menneskenes gamle fiende, kommet til de dumdristige som forstyrrer den hellige nattens fred, blokksbærfarende heksers venn, som tegner sine kontrakter med blod på kullsort papir, han som danset med grevinnen på Ivarsnes i 7 dager og ikke lot seg fordrive av 7 prester. Han er kommet. Denne julenatten inngår kavalerene en kontrakt med djevelen. Ved hjelp av Sintram skal majorinnen drives fra gård og grunn, for fra sine 7 bruk, og kavalerene skal få overta driften.
Forutsetningen er at de ikke skal gjøre noe som er klokt og nyttig. De er tross alt kavalerer. Og nå veves det et nett av historier der selvfølgelig kvinnene spiller en rolle. Gösta Berlings forelskelser i Anna Stjernhök, Marianne Sinclair og Elisabeth Dona ender alle i tragedier. Og parallelt med Gösta Berlings personlige tragedie begynner samfunnet å gå i oppløsning. Det er et sorgløst liv som kavalerene lever i overforbruk og dekadanse, og dette kontrasteres med en natur som gjør opprør. Tørke, uår og flom. Løvsjø Herred, som Fryksdalen kalles i romanen, går bokstavelig talt i oppløsning. Vi får kavalerenes personlige biografier, storslagne naturskildringer og møter menneskeskjebner på godt og vondt. Selma Lagerlöf sa selv at innholdet i Gösta Berlings saga aldri kunne skildres. Det må leses eller lyttes til. Og dette har noe med romanens tilblivelseshistorie å gjøre. Når den utgis i 1891, har forfatteren arbeidet på den i godt og vel 30 år. For det begynte i barndommens rike. Å sene tiders barn, jeg har ikke noe nytt å fortelle dere, bare det som er gammelt og nesten glemt. Jeg har sagn fra barneværelset, der de små satt på lave skamler rundt eventyrfortellersken med det hvite håret. Eller fra peisbålet i stuen, hvor drenger og husmenn satt og pratet, mens det dampet av de våte klærne, og de trakk kniver opp av lærsliren ved halsen for å smøre smør på tykt, mykt brød. Eller fra salen, hvor gamle herrer satt i ruggende gyngestoler og opplivet av den rykende toddyen snakket om svunne tider. Sto så et barn som lyttet til eventyrfortellersken, til arbeidskaren, til de gamle herrene, ved vinduet i vinterkvelden, da så det ingen skyer ved himmelranden. For skyene var kavalerer som jaget over himmelvelvet i skranglete spissleder. Stjernene var vokslysene som ble tent i den gamle grevegården på Borgsodde, og rocken som surret i rommet ved siden av ble trådt av den gamle Ulrika Dillner. For barnets hode var fylt av de gamle tidenes mennesker. For dem levde og svermet det. Disse barndomsopplevelsene lagres, og de vokser, fram til hun sender inn 5 kapitler til det ukebladet Idun i januar 1890. Der utlyste en skrivekonkurranse, og Selma vinner med sitt bidrag. Og nå heter det Fra Gösta Berlings saga. Etter nok et år så er romanen ferdig. Men veien frem har vært kronglete og vanskelig. Familien Lagerlöf opplever nederlag på nederlag. Fra en relativt velstående tilværelse på Mårbacka opplever Selma at de må flytte fra gården, og den økonomiske nedgangen i Sverige på 1870- og 80-tallet løper parallelt med faren Eriks tiltagende alkoholisme og tragiske død. Men det var veier ut, og som alle kriser, både de personlige og i samfunnet, er det også nye begynnelser. Det var det for Selma Lagerlöf, og det var det for Gösta Berling, og det fantastiske landskapet rundt Løvensjø. Og det er det også for oss i disse tider. Men det krever mot og utholdenhet å stå i krisen. Og det krever fantasi når tiden vender og det nye bryter igjennom. Siden ingenting kunne gjøre Gösta Berling glad da han hadde hjulpet den unge grevinnen å flykte, bestemte kavalerene seg for å søke hjelp hos den gode fru Musica, som er en mektig fe og trøster mange ulykkelige.
Av den grunn lot de dørene til den store salongen på Ekeby åpne og løftes av hengslene en julikveld. Solen og luften ble sluppet inn. Den sene kveldens store røde sol, den svale og milde, duftfylte aftenluften. De stripete varetrekkene ble fjernet fra møblene. Klaveret ble åpnet. Floret rundt de venetianske kronene tatt bort. De gyldne griffene under marmorbordenes hvite plater fikk igjen lov til å skinne mot lyset. De hvite gudinnene danset i det svarte feltet over speilet. Silkedamaskens mangeformede blomster skimret i aftengløden, og roser ble plukket og båret inn. Hele rommet ble fylt av duften. Det var vidunderlige roser uten kjente navn, som var ført fra fremmede land til Ekeby. Der var de gule med årer hvor blodet lyser rødt som i et menneskes, og de fløtehvite med oppsplittede kanter, og de lyserøde med de store bladene som blir farveløse som vann ytterst i kanten, og de mørkerøde med svarte skygger. De bar inn altringers roser som var kommet fra fjerne land for å glede øynene til vakre kvinner. Så blir noter og notestativer hentet, og messinginstrumenter og buer og fioliner i alle størrelser, for det er den gode fru Musica som nå skal herske på Ekeby og prøve å trøste Gösta Berling. Fru Musica har valgt ut Oxford-symfonien av den snille fader Haydn og latt kavalerene øve den inn. Brukseier Julius fører taktstokken, og de andre spiller hver sitt instrument. Alle kavalerer kan spille. De var ikke kavalerer ellers. Da alt er klart, blir det sendt bud på Gösta. Han er stadig svak og motløs, men han gleder seg over det staselige rommet, over den vakre musikken han snart skal høre. For det vet man jo, at for den som er plaget og lider, er den gode fru Musica det beste selskap. Hun er munter og leken som et barn. Hun er ildfull og inntagende som en ung kvinne. Hun er god og vis som de gamle som har levet et godt liv. Og så spiller kavalerene så sakte, så susende mildt. Lille Ruster tar saken alvorlig. Han leser noter med briller på nesen, kysser milde toner ut av fløyten og lar fingrene leke rundt klaffer og hull. Onkel Eberhard sitter bøyd over celloen. Parykken har falt ned på øret. Leppene dirrer av sinnsbevegelse. Berg står stolt med sin lange fagott. Han glemmer seg iblant og slipper løs lungenes fulle kraft, men da dunker Julius til ham over den tykke skallen med taktstokken. Godt går det, strålende går det. Frem fra de døde notetegnene tryller de fru Musica selv. Bre ut din tryllekappe, kjære fru Musica, og før Gösta Berling til gledens land der han pleier å leve. Og at det er Gösta Berling som sitter der blek og motløs, og som de gamle herrene må muntre nå, som om han var et barn. Nå blir det mangel på glede i Värmland. Jeg vet nok hvorfor de elsket ham. Jeg vet nok hvor lang vinterkvelden kan bli, og hvordan dysterheten kan smyge seg inn i sinnet på de ødslige gårdene. Jeg skjønner godt hvordan det føltes når han kom. Men nå, best som de spiller, brister han i gråt. Han synes livet, hele livet, er så bedrøvelig. Han støtter hodet i hendene og gråter. Kavalerene blir forferdet. Dette er ikke de blide, helbredende tårene fru Musica pleier å lokke frem. Han hulker helt fortvilet. De legger rådville fra seg instrumentene. Den gode fru Musica, som har Gösta Berling kjær, selv hun holder på å miste motet. Men så minner hun seg selv om at hun har enda en veldig kjempe blant kavalerene. Det er den blide Løvenborg, han som mistet kjæresten sin i den lumske elven og er Gösta Berlings slave mer enn noen andre. Han lister seg nå bort til klaveret. Han går rundt det, føler varsomt på det og kjeler ømt for tangentene.
Oppe i kavalerfløyen har Løvenborg et stort trebord, hvor han har malt et klaviatur og satt opp et notestativ. Der kan han sitte i timevis og la fingrene løpe over de sorte og hvite tangentene. Der øver han seg både skalaer og etyder, og der spiller han sin Beethoven. Han spiller aldri annet enn Beethoven. Fru Musica har stått ham bi med særlig nåde, så han har fått skrive av mange av de 36 sonatene. Men den gamle våger seg aldri på noe annet instrument enn trebordet. For klaveret har han en ærbødig ærefrykt. Det lokker ham, men det skremmer ham enda mer. Det larmende instrumentet, som så mange polkar har dundret over, er hans helligdom. Han har aldri våget å røre det. Tenk for en vidunderlig gjenstand med de mange strengene som kunne gi liv til den store mesterens verk. Han trengte bare å legge øret inntil det, og straks hørte han andanten og skertsoen suse der inne. Ja, klaveret er nettopp det riktige alteret hvor man skal tilbe fru Musica. Men han har aldri spilt på et slikt. Selv vil han jo aldri bli så rik at han kan kjøpe seg et, og på dette har han aldri våget å spille. Majorinnen har heller ikke vært særlig villig til å åpne det for ham. Han har nok hørt hvordan det er blitt spilt polkar og valser og klunket Bellman-melodier på det. Men en vanhellig musikk som dette kunne jo bare få det fine instrumentet til å dundre og jamre seg. Nei, hvis Beethoven kom, da ville det la den rette, fine klangen høre. Nå mener han at stunden kan være kommet for ham og Beethoven. Han vil ta mot til seg og røre helligdommen, og la sin unge herre og husbond glede seg over den slumrende vellyden. Han setter seg og begynner å spille. Han er ganske usikker og opprørt, men han famler seg frem et par takter. Forsøker å få frem den rette klangen, rynker pannen, forsøker igjen, og slår så hendene for ansiktet, og begynner å gråte. Ja, kjære fru Musica, det er bittert for ham. Helligdommen er jo ingen helligdom. Det ligger ingen klare, fine toner og drømmer der inne. Det er ingen dump torden der, ingen stormen orkan, ingenting av den uendelige vellyden som bruste frem gjennom luften i paradiset, ligger gjenglemt her. Det er et gammelt, dundrende klaver, og ikke noe annet. Men da gir fru Musica den lure obersten et vink. Han tar med seg ruster, og de går ned i kavalerfløyen og henter Løvenborgs bord, hvor tangentene er malt. «Se her, Løvenborg», sier Bernkreutz da de kommer tilbake. Her har du klaveret ditt. Spill nå for Gjøsta. Da slutter Løvenborg å gråte og setter seg til å spille Beethoven for sin bedrøvede unge venn. Nå vil han nok bli glad igjen. Inne i den gamles hode klinger de skjønneste toner. Han kan ikke tro annet enn at Gjøsta hører hvor pent han spiller. Gjøsta merker sikkert hvor godt han spiller denne kvelden. Det finnes ikke lenger noen vanskeligheter for ham. Han utfører løp og triller helt uhindret. Han tar de vanskeligste grep. Han skulle ønske mesteren selv hadde hørt ham. Jo lenger han spiller, desto mer henført blir han. Han hører hver tone med overjordisk styrke. Sorg, sorg, spiller han. Hvorfor skulle jeg ikke elske deg? Sorg, sorg. Du er en av disse stolte, vakre kvinnene, hvis kjærlighet er vanskelig å vinne, men som brenner sterkere enn andres. Å, hvor jeg har lidd, og hvor jeg har lengtet, siden jeg mistet den jeg først fikk kjær. Mørk natt var det utenfor meg og inne i meg. Jeg lå nedsenket i bønn, i tunge, uhørte bønner. Himmelen var stengt under min lange venting. Ingen ånd kom fra det stjernestrødde rommet for å trøste meg. Sorg, sorg, det var da du ble min venn. Hvorfor skulle jeg ikke elske deg slik man elsker disse stolte kvinnene
hvis kjærlighet er vanskelig å vinne, men brenner sterkere enn andres. Det var slik han spilte den arme mystikeren. Han satt der lysende av entusiasme og rørelse, og hørte de vidunderligste toner, sikker på at Gjøsta også måtte høre dem og bli trøstet. Gjøsta satt og så på ham. Til å begynne med var han bister over dette narrespillet, men så ble han blidere etter hvert. Den gamle var uimotståelig der han satt og nøt sin Beethoven. Og Gjøsta begynte å tenke over hvordan selv denne mannen, som nå var så blid og sorgløs, hadde vært nedsenket i lidelse. Hvordan også han hadde mistet sin elskede. Og nå satt han der, så strålende lykkelig ved sitt trebord. Trengtes det ikke mer for å gjøre et menneske glad? Han følte seg ydmyket. Hva, Gjøsta, sa han til seg selv. Kan du ikke lenger tåle og utholde? Du som er blitt herdet av fattigdom hele ditt liv, du som har hørt hvert tre i skogen, hver tue på engen, preke om forsakelse og tålmodighet, du som vokste opp i et land hvor vinteren er hard og sommeren karrig, har du glemt kunsten å holde ut? Å, Gjøsta, en mann må bære det livet byr, med mot i hjertet og en spøk på leppene. Ellers er han ingen mann. Savn så mye du vil hvis du har mistet kjæresten din. La samvittighetskvalene grave og tære i ditt indre, men vis deg som en mann og värmlänning. La blikket lyse av glede og møt dine venner med muntre ord. Strengt er livet, strengt er naturen, men de to skaper mot og glede som motvekt mot sin hårighet. Ellers ville vel ingen utholde dem. Mot og glede. Det er som om dette er livets fremste plikter. Du har aldri sviktet dem før, og du skal heller ikke gjøre det nå. Er du dårligere enn Løvenborg som sitter der ved treklaveret, enn alle de andre kavalerene, de modige, de sorgløse, de evig unge? Du vet nok at ingen av dem har unngått lidelsen. Og så ser Gjøsta på dem. Å, for en tilstelning. De sitter der dypt alvorlig alle sammen og lytter til den musikken ingen hører. Plutselig blir Løvenborg revet ut av drømmene sine av en munter latter. Han løfter hendene fra tangentene og lytter i begeistring. Det er den gamle latteren til Gjøsta Berling. Den gode, vennlige, smittende latteren. Det er den fineste musikken den gamle har hørt i hele sitt liv. Visste jeg ikke at Beethoven ville hjelpe deg, Gjøsta, utbryter han. Nå er du jo bra igjen.